Skal skyte inn børsa med ny kikkert. Så det jeg gjør nå er at jeg har finnet med en benk som er laget for høyrehente. Så fint for dem, ikke så bra for meg. Men jeg skal sikte meg gjennom, og så skal jeg fortelle dere hvordan jeg har tenkt å gjøre det. Prøve å bruke minst mulig skudd, så jeg slipper å bruke en hel pakke med jaktammo på å skyte inn dette her. Så det jeg har gjort nå, at jeg har siktet inn løpet og kikkerten sånn røffelig mot senter av blinken. Så skal jeg ta ett skudd, og så skal jeg se hvordan det ligger an. For det er liksom ikke noe poeng i å skyte og skyte og skyte uten å være inne på pappen i det hele tatt. Så skal jeg ta ett skudd, så skal vi se hvor godt jeg har treffet, eller om jeg er helt på bærtur. Klart, ammunisjonen spiller jo litt inn og hele pakka, men vi prøver. Da var vi ikke helt bak mål. Første skuddet sitter der. Så jeg har treffet ganske greit. Så det jeg har lyst til å gjøre nå, for å slippe å skru vanvittig mye, det er at jeg bare teller rutene nedover her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da henter jeg det punktet der. Sikter i midten, henter det punktet og sikter i midten på nytt. Og da skal det på to skudd egentlig være innskutt. Har du trua på den metoden, Jens? Ja. Høres ut som help. Vi prøver. Jeg var ikke helt bak mål, i hvert fall med løpet og kikkerten om hverandre. Så vi får håpe resten går bra, da. Nå har jeg glemt hvor mye jeg skulle klikke, så må jeg telle en gang til, for jeg skyter på nytt, men følg med. Nå er jeg spent. Nå er jeg spent, for jeg tror jeg har klart å skyte børsa mi på to skudd. Ok, nå må vi se. Nå kommer blinken inn. Der var den. Skudd nummer to. Nummer en. Skudd nummer to. Skal du forklare hvordan du stilte inn? Nå skal jeg forklare hvordan jeg stilte inn. Det jeg har gjort, det jeg starter med, vent, nå er Jens blodet inn. Starter med å legge løpet og sikte så godt som mulig parallelt når jeg skyter. Bare 100 meter, ser gjennom løpet ditt, prima. Da sitter første skuddet mitt her nede. Det jeg gjorde da etterpå, i stedet for å justere meg opp dit, så justerer jeg krysset i kikkerten ned dit, og så sikter jeg i midten igjen. Sånn at jeg henter det treffpunktet mitt opp til senter. Prima, dette er to skudd. Nå kan jeg dra, altså dette her er innenfor en femmer. Nå kan jeg, ja, kan i utgangspunktet skyte en rev nå da, sånn som det er skutt inn her nå. Så nå skal vi... Nå hadde jeg med en litt sånn merkelig ammunisjon her nå. Nå skal jeg skyte inn 100% med ammunen jeg skal jakte med. Og så er børsa helt suveren. Det er to skudd, innskudd på to skudd med ny kikkert. Det er seis, vet du.